Hei, velkommen til en ny Nintendo News, eller Nintendo Nyheter-episode. Serien der hvor jeg skal gå igjennom Nintendo-nyheter som kom i løpet av uka. Og la oss ta en titt på denne ukas nyheter. En ny bane er announced for Mario Kart Tour, og den heter Piranha Plant Cove. Og dette må være the leak track vi så i en Mario Kart Tour leak, som fortalte oss at en bane med Piranha Plants og Mario 64 Eels er på vei. Denne kommer med Exploration Tour som starter 7. februar, men det er ikke alt. Big Reverse Race versus 100 vil også bli lagt til som en bonus challenge. Vent, er dette Mario Kart Battle Royale? Husker du denne filmen? En sequel virker som det er fortsatt mulig. Ifølge en representativ for Legendary Entertainment, så er prosjektet fortsatt in active development, men de kunne ikke si hvem som jobber med den for øyeblikket. Og i en recent samtale med deres animerte serie Koala Man, Detective Pikachu-skriverne Benji Samit og Dan Hernandez suggested at vi ikke er involvert, men ville elsket å være det. Sammy sier at det er en pågående samtale som fortsatt ikke er over to this day, og legger til at situasjonen er komplisert og involverte en del store studio, bedriftens Pokémon-rettigheter, ting som vi ikke er kjent med. Da Legendary lagde en announcement pre-release i januar 2019, var Detective Pikachu 2 allerede under development. Dette og mer kan du lese om i artikkelen som jeg legger igjen i beskrivelsen, men det kan se ut til at en sequel til filmen fremdeles er under vei, men tiden vil vise om det fortsatt kommer, eller om den blir kansellert. Så vær optimistiske, og prøv å ikke bli skuffet dersom den ikke kommer. Jeg personlig ville likt å se en sequel, cause it's Pikachu! Men jeg har heller ikke sett original med en eller to ganger siden den kom ut, mens jeg har sett Sonic-filmen opp til flere ganger. Men Ryan Reynolds var bra i rollen, som han vanligvis alltid er, og jeg vil veldig gjerne se mer live-action Pokémon-filmer som dette. Nintendo eShopen har fått en update. En liten, men når du søker etter for eksempel Mario, så fikk du de i en rekke. Men nå har de oppdatert det slik at det i stedet kommer i 2 rekker når du søker etter noe, som er bedre med tanke på hvor mye spill som ligger på Switchens eShop. Den offensielle posteren til den kommende The Super Mario Bros-filmen har blitt vist frem av Nintendo, og den viser frem Bowser, Mario, Donkey Kong, Peach og Luigi. Toad og Kamek er også her. I bakgrunnen kan vi se noen av Bowsers minions, i tillegg til den blå Koopa-tropaen vi så i traileren til filmen, og som til en eller annen grunn minner meg om Koopa-troll fra Paper Mario. Anyway, i bakgrunnen kan vi også se mer av Rainbow Road, som vi så i en av trailerne for filmen, og den er mer ut i verdensrommet på bildet, som kan tyde på at filmen vil gå ut i verdensrommet, eller i hvert fall at denne Rainbow Roaden gjør det, ikke alle versjoner av den banen egentlig gjør. Dette er en veldig stilig poster, og jeg ville veldig likt å ha denne hengende på veggen, i en muligens rød ramme, eller kanskje grønn, for Luigi. Finner du en nyhet du vil skal komme med i neste ukes episode? Link dem til meg via Facebook eller Twitter-sida for Mino Norway. Link below. Og med det var Nintendo News over for denne uka. Vi ses igjen neste uke med mer spennende Nintendo-relaterte nyheter.